borte bra, men yes, det så godt å være tilbake. Og vi hadde noen flotte dager der nede, men på slutten så begynte jeg å lengte hjem. Hjemmelengsel. Og det er jo sånn, vi har jo en relasjon til menigheten New Life på Filippinene. Og det er jo trøkk der nede, og du kjenner liksom det er ting som treffer deg, som du tar med deg. Fordi det er en sterk lokal menighet som gjør det. Det er ikke en eller annen organisasjon, men en menighet. Og det er til liv i menigheten som bare treffer deg når du er der. Så vi kjente oss igjen. Vi kjente oss hjemme også der. Men ikke så hjemme at vi kommer til å flytte dit. Vi kommer til å være her. Og, men nå tuner vi inn mot høsten, og vi gleder oss til mange ting. Og på mandag, da er det noe som starter opp igjen. Hva er det? Ja. Da er det bønn igjen, vet du. Hallo. Nå har vi hatt pause. Ja, omtrent 2 måneder nesten. Så da starter vi opp igjen med bønn og lovsang. Og som dere vet, så drømmer jeg om en Jesusmarsj. Det har dere hørt jeg har snakket om, sant? Og Jesusvekkelse. Og nå på mandag skal dere få høre vitnesbyrdet til Anne Leithaug. Hun ble frelst under Jesusvekkelsen 1973. Er du her i dag, Anne? Nei, jeg ser deg ikke. Men hun skal fortelle vitnesbyrdet sitt, og jeg gleder meg skikkelig til. Hun har sånn sterkt vitnesbyrd. I Nygårdsparken, når hun var 20 år, så ble hun møtt av Jesus, og totalt forvandlet. Og jeg tror på forvandlede liv. Er det flere som tror på det her? Ja, er det ikke derfor jeg er frelst? Jo, fordi vi trenger å bli forvandlet dag etter dag, og jeg behøver bønnefellesskap. Jeg trenger bønn. Jeg trenger bønn. Jeg trenger bønn. Ja, det var da litt liv i deg. Du trenger bønn. Du trenger bønn i den hellige ånd. Du trenger å dra opp fra ditt indre. Den kilden som du har, trenger å aktiviseres. Hæ? Ja, det er bare sånn, ikke sant, Olav? Og med på Filippinene er det en sånn bønnestrøm. Åh, vi bare kjente oss så befruktet av denne bønnestrømmen der nede. Men Norge trenger bønn. Valget trenger bønn, og vår menighet trenger bønn. Ungdommene våre trenger bønn, og vi trenger å være ved Jesu føtter. Så jeg gleder meg. Velkommen klokken 7 på mandag. Og så skal vi jo ha, kommer jo David Haugen, og der er du selvfølgelig. Og så er det 2 uker, så er det bønnedager, onsdag, mandag til onsdag. Det er vel 10. Eller ja, det kommer opp på plakat. Men det er i hvert fall 3 bønnedager. Ja, det går litt repeat med bønn her, men det er en grunn for det. Sånn, Olav? Yes. Har du noe å tilføye? Jeg har mye å tilføye, det kommer nå. Halleluja. Skal jeg gå og sette meg da, tenkte du? Ja, vær snill. Ja, ok. Sett deg. Uten så blir det innblanding i preken min. Det er... Men det er slik at vi bygger menighet, og det bygger vi sammen. Og vi tror at menigheten, det er verdens håp. Hvorfor det? Jo, fordi at menigheten er Jesus Kristus. For du sa at han vil bygge sin menighet. Så derfor så er vi kirke, og vi er verdens håp. Fordi at vi lyser opp i denne verden. Og det betyr at hver enkelt en er inkludert i det å være kirke. Det å være menighet. Det å være verdens lys. Det å være en by som ligger på fjellet. Det er noe vi er sammen om. Og så vi skal snakke om visjonen i dag. Og gå gjennom noe av det. Pluss å fokusere litt hva vi kommer til å ha litt utover høsten. Og videre. Vi får se hvor lenge høsten varer i år. Om det varer helt til neste sommer. Når det gjelder tema, altså. Og yes. Var det ikke bra å tilbe Herren her med full trøkk? Ja? Var det ikke deilig? Var det for mye trøkk? Det gikk bra? Ja, for det av og til blir litt mye trøkk. Men det er et eller annet med bare å løse opp litt og bare settes fri. Det er et eller annet som bare skjer. Og derfor så er det så deilig å bare trøkke på.
Og vi bygger jo denne kirken. Guds rikes menighet. Fordi at vi, det er ikke bare for oss selv, men det er også fordi at vi skal nå lenger ut. Og vi har denne overskriften, at vi er et hjem hvor vi følger Jesus og gjør han synlig. Det er det som vi har satt som overskrift over visjonen vår. Et hjem hvor vi følger Jesus og gjør ham synlig. Og når vi snakker om et hjem, så er det fordi vi er en familie. Det, du vet, mange organisasjoner, da er du medlem i den organisasjonen. Men du blir ikke noe familie likevel. Men i menigheten så går det mye dypere. Det er hjerte til hjerte. Vi har felles Jesus Kristus som knytter sammen, så det hver enkelt en. Vi er knyttet sammen i Kristus, med Kristus og med hverandre. Du har korset, det går sånn og sånn. Nå skal vi begynne å korse oss her. Det er, vi er med Kristus, vi retter blikket oppover, men så har vi også utover. Det er det at vi har et fellesskap med hverandre. Så derfor så er Jesus, nei, vi er et hjem, et fellesskap av troende. Bibelen kaller det også for de hellige samfunn. Og det er derfor vi har kalt det et hjem. Men så er det neste der til hvor vi følger Jesus. Og det er fordi at Jesus er vår Herre. Jesus er ikke bare vår frelser. Det er ikke bare bare det, altså. Det var kanskje litt feil sagt. Men han er mer enn vår frelser. Det begynner med at han er vår frelser, men så skal vi ende opp hvor han er vår Herre. Det vil si, det er den dagen vi ikke gjør hva vi selv vil, men vi følger det som han vil. Og han har uttrykt dette i hans eget ord. I Guds ord så finner vi Guds vilje. Og derfor så følger vi Jesus Kristus, så følger vi hans liv, og vi følger hans eksempel. Og så tror vi på Guds ord. Vi tror det Guds ord sier. Og vi handler på det Guds ord sier, og vi følger Jesus fordi vi vil være hans disipler. Så i dette med å følge Jesus, så handler det om disippelskap. Det at vi har fått en mester som vi følger. Vi er læresveiner. Lærlinger. Vi er læresveiner. Og så vil vi gjøre ham synlig. Og når vi skal gjøre ham synlig, så er det fordi at vi er verdens lys og salt. I denne verden så er vi lys og salt, sier Jesus. Og vi setter vårt lys i en lysestake. Ikke under et kar, så ingen ser det. Hva er det Bibelen sier? At vi skal sette det i en lysestake. Og en by som ligger på et fjell, den kan ikke skjules, står det. Og jo mørkere det er i verden, hva skjer? Jo mørkere det er i verden, jo mer synlig blir lyset for evangeliet og Guds menighet. Og noen ganger så kan vi bekymre oss over og fokusere på at det blir så mørkt i verden. Men du kan skifte fokus. Du kan skifte fokus på at jo mørkere det er, jo mer skinner du. For noen ganger tenker vi at, ja, men tenk hvis mørket kommer til å overvinne oss. Men det står i Bibelen, i Johannes, hva står det der? At mørket kan ikke overvinne lyset. Lyset skinner i mørket. Og mørket får ikke makt på grunn av det. Så derfor, det lille lyset jeg har, det skal få skinne klart. Det lille lys jeg har. Og var så forsiktig i dag. Jeg tenkte du liksom dro på nå. Du har kanskje aldri hørt den sangen. Jeg fikk den på søndagsskole i hvert fall. Det lille lys jeg har, det skal få lyse klart. Det lille lys jeg har, det skal få lyse klart. Ok, det holder. Halleluja! Halleluja! Men tenk deg da, at lyset er sterkere enn mørket. Og Jesus sier at vi er verdens lys.
Det vil si at vi skinner Jesus. Vi gjør Jesus synlig. Det er det vi holder på med. Vi gjør Jesus synlig i denne verden fordi vi lar lyset skinne. Og når lyset skinner, så gjør vi Jesus synlig. Og det gjør vi når vi gjør det han ber oss om. Forkynne evangeliet om riket, helbrede de syke, sette de fangne fri, bryte lenker og bånd i hans navn. Han har gitt oss et oppdrag, og det skal vi fullføre. Så det er noe av det som ligger bak disse ordene, et hjem, hvor vi følger Jesus og gjør han synlig. Og noen ganger så siterer vi disse ordene, men jeg tenkte vi må ta et lite dypdykk og se litt hva som ligger bak. Men i visjonen så har vi noen flere ting. Vi har fire ord som vi har satt opp. Det at vi skal vinne, tilhøre, utruste og sende. Det er noe av oppdraget vårt. Visjonen er at vi skal være et hjem, og vi følger Jesus og gjør han synlig. Men så har vi fire ord under der, og de ordene har ikke vi snakket så mye om, men jeg skal bruke litt tid på det i dag. Fordi at Jesus, han har kalt oss til ikke bare å vinne mennesker, men også at hver enkelt en skal tilhøre menigheten, skal utrustes, det vil si disippelgjøres, og så skal vi sendes ut igjen i verden. Og det å vinne, det var jo noe Jesus sa med en gang, det var at vi skulle gå ut og forkynne evangeliet for alle folkeslag. Det å vinne mennesker for Guds rike. Og hvordan vinner vi mennesker? Noen ganger er det at vi deler vår egen historie. Vi forteller om hva Gud gjør i ditt liv. For hver enkelt en har en historie. Og jeg tror at det å ta fram din egen historie om ditt møte med Gud, om ting du har opplevd med Gud, det har sånn kraft i seg. Dette vitnesbyrdet om hva Gud gjør, det har kraft, det har virkning. Så det å fortelle om det Gud gjør i ditt eget liv, det å gi Guds rikes evangelie videre på en enkel måte, og i tillegg, så skal vi bli mer frimodige på å invitere til menigheten. Invitere til kirken. Det er at du har noen som du kjenner, som du gjerne vil invitere med inn. Fordi det er noe når vi kommer sammen som menighet, så er Guds ånd og Guds nærvær, den er til stede her. Og når mennesker kommer inn, så vet vi ikke hva Gud kommer til å gjøre i deres liv. Så derfor skal vi være frimodige med å invitere. Og så noen ganger så tenker vi sånn menneskelig, ja, men tenk om, og tenk visst, og dersom. Og så er det liksom at ingenting skjer, og at det skjer, og at den og den er der, og det blir sagt, og at noen taler i tunger, og at noen gjør det. Vi plutselig så kommer med masse sånne unnskyldninger. Men jeg skal si det en ting. Mange ganger så er de som kommer på et møte, de husker hverken preken, sangen, eller noen ting. Det er bare en ting du husker. Det var at de ble berørt av noen ting som var i rommet. Og hva var det? Det var den hellige ånd. For det står at den hellige ånd, det er ikke vi som overbeviser om synd. Det står at den hellige ånd overbeviser hvem? Verden om synd, så det. Så det vi skal gjøre, vi skal tilbe ham, vi skal forkynne Guds ord, vi skal gjøre det som Kristus gjør. Da ber vi på norsk, og noen ganger så kommer det noen tunge tall ut, og vi tenker da blir folk skremt, men de blir ikke det. Når det skjer naturlig og fritt. Men så skal vi be for syke. Så skal vi kaste ut onde ånder. Kaste ut onde ånder. Det er oppdraget som har gitt oss. Vi skal forkynne evangeliet om Guds rike. Tenk så privilegiert vi er. Så det å invitere til kirken. Hvorfor skal vi invitere til kirken? Jo, fordi at vi ønsker at noen, at de som kommer, de skal tilhøre. De skal finne tilhørlighet, en plass som de sier, dette er mitt hjem, dette er min familie, her kjenner jeg meg hjemme, her vil jeg tilhøre. Og da skal vi hjelpe folk til å tilhøre gjennom at alle de som kommer til tro, de inkluderes, så blir det en del av hjemmet, en del av credo-familien.
De kommer ikke bare her en søndag og så forsvinner de igjen. Nei, de skal finnes til rette. Vi skal hjelpe hver enkelt en til å bli en del av hjemmet. Og når en er en del av hjemmet, så skal vi fortsette med å utruste. Det vil si den enkelte blir disippel. Det å gjøre disipler, sa Jesus. Han sa ikke at vi bare skulle vinne, men han sa gjør disipler. Og derfor så har ikke vi fullført det han ba oss om, hvis vi bare vinner mennesker. Vi har et steg til. Det at de må tilhøre, så må en utrustes, det med disippelgjøring. Så det er noe av det som vi skal jobbe enda mer med. Det å istandsette hver enkelt en til en livslang etterfølgelse av Jesus. Det er det det handler om. Ikke bare en kort distanse, men livet ut. Ikke slik at en følger Jesus helt til et eller annet skjedde som man ikke hadde planlagt, ikke hadde tenkt, ikke visste om. Så traff en midt i fleisen. Nei, selv da så fullfører en etterfølgelsen av Jesus. For vi ønsker å hjelpe den enkelte til å finne sin hensikt, utvikle sine gaver og leve for noe som er større enn bare mitt liv. Og det tror jeg, at når du finner din hensikt, så vil du også leve for noe større. Og når Jesus blir vår hensikt i livet, så vil han prege alt annet vi gjør. For da lever vi for noe større enn karrieren min, jobben min. For det kan være stort nok det, men vi må leve for noe større. Noe som varer også den dagen du mister jobben. Den dagen firmaet ditt går konkurs. Den dagen, nå skal jeg ikke si at det går konkurs, men i hvert fall du mister jobben. Og den dagen hvor du blir pensjonist og ikke tenker, hva skal jeg leve for nå? Livslang etterfølgelse. Det er det at en har en hensikt, og denne hensikten, derfor så følger vi Jesus livet ut. Så det vi har sett, den beste måten å bli, å tilhøre, bli inkludert, det er å tjene. Hvis den er ny, så den beste måten å bli kjent med menigheten på, det er å tjene på et eller annet område. Fordi at da blir du kjent med andre folk. Plutselig har du et lite team, du har et lite nettverk. Og så, ikke bare det, men det å tjene, det gjør også at den blir utrustet og trent og får utviklet. Og noen ganger så finner en ut av gave, tjenester og faktisk Guds hensikt mens en tjener. Så plutselig oppdager en, jeg var ikke klar over at dette bodde i meg. Men det fordi det var noen som hadde tro på meg. Det var noen som sa, ja, men du kan tjene der, du kan gjøre det. Nei, det kan jeg ikke, for jeg har aldri gjort det før. Og plutselig så oppdager du at du utvikler gaver og talenter på visse områder. Så det er noe av det vi ønsker å utruste hver enkelt troende. Med Guds ord, men også med å etterfølge seg av Jesus, men også til å utvikle talenter og gaver. Vi har ulike arenaer som vi tenker disippelskap. Det ene, det er life-gruppene. Det er en viktig plass av disippelskap, hvor du har den lille gruppen, for i den store forsamlingen så kan en falle igjennom, eller det er ikke så lett å finne ut hvordan du har det, men i life-gruppen så kan en dele hjerter, så kan en dele liv, så kan en dele Guds ord sammen, så kan en be sammen. Så life-gruppe, det er en plass av disippelskap, på samme måte som det å tjene i menigheten. Men så har vi barnekirken, vi har ungdomsarbeid, vi har tentro som er oppe her nå. Det er også en del av det å jobbe med disippelskap, det å utruste. I tillegg så har jo vi barnehagen, Bergen Kristne Grunnskole, Impact og Substans, som er sånne verktøy, sånne plasser hvor en kan trenes, hvor en kan utvikles og utrustes for livet. For det er slik med livet, at det er ikke alltid det farer helt fint med oss. Men nå er det godt å være forberedt på at selv om det går litt opp og ned, selv om ting skjer, så er jeg forberedt. Jeg har et fundament, jeg har en grunnvoll som jeg har bygd livet mitt på. Men så er det dette med å sende. Jesu bønn i Johannes 17, 18 var at slik som du har utsendt meg til verden,
har jeg også utsendt dem til verden. Så vi ble kalt ut av verden. Det var når vi ble frelst, så ble vi kalt ut av verden. Men ikke bare for å være ut av verden, men for å sendes ut i verden. Det har liksom en sånn todelt ting som skjer. Først kaller Jesus oss ut, og så sier han, men nå må dere gå ut. Og vår arena for hvor vi er, det kan være ulikt for hver enkelt en. Men det som er felles, det er at uansett hvor vi er, så handler det om de menneskene som vi møter, og som Jesus ønsker å berøre. Det er uansett hvor vi er, så er det helt likt for oss alle, at Jesus har sendt oss ut. Fordi det handler om mennesker. Det handler ikke om meg, det handler om mennesker. Men han har utrustet oss, satt oss i stand til å berøre verden. Og derfor så har jeg tegnet disse punktene som en sirkel. Fordi at, som du ser her, det begynner med at vi vinner, og så tilhører vi, og så utrustes vi, og så sendes vi. Og så hvorfor sendes vi? Jo, vi sendes for å vinne. Slik at vi kan invitere flere til å tilhøre, utrustes og sendes. Og plutselig så blir det her en sånn god synergieffekt av at vi vinner, vi tilhører, vi utruster og sender. Oppdraget vårt, det er jo at vi skal, i Lukas 9 så står det at forkynn Guds rike og helbred de syke. Matteus 28 og Markus 16 sier forkynn evangeliet og gjør disipler. Det er hovedoppdraget som vi har fått av Jesus Kristus. Og det er det vi har prøvd å legge inn i visjonen når vi sier at vi skal gjøre ham synlig. Vi skal ikke bare ha Jesus og si at troen er en privatsak, men vi ønsker også at vi skal gi Jesus videre. Nå er det høsten 2023, og Per Ove lanserte et uttrykk her, tro for høsten. Hva skjer det du sa? Tro for høsten. Og det likte det uttrykket, tro for høsten. Det kan ha to betydninger. Tro og forventning til hva Gud skal gjøre denne høsten. Det er noen, de tror at Gud virker for høst. Bare liksom for høst til høst. Og av og til skal han virke sånn, fordi vi har sommerferie. Og så begynner de, for veldig ofte å si, hva skal du gjøre til høsten? Hva for ungdommene? Hva? Når du er ferdig med ungdomsskolen, så er spørsmålet, sant? Når du går på ungdomsskolen, så vet jo alle hva du skal gjøre til høsten. Men etter det, så kommer spørsmålet, hva skal du gjøre til høsten? Men nå har vi tro til hva Gud skal gjøre denne høsten. Og det er et dobbelt fokus, det er at vi tror hva Gud skal gjøre denne høsten, men også fokus på innhøstning. Det er betydningen av frelse. Så derfor så, i tiden fremover, og derfor jeg sa at ikke bare denne høsten, men videre fremover, så vil vi fokusere på tre ting som vi skal snakke om. Og det ene, det er dette med frelse. Vi trenger å se folk bli frelst. Vi kan ikke slå oss til ro før vi ser at veksten handler om at folk møter Gud, at mennesker blir frelst. Vi kan ikke slå oss til ro med at det er greit. Vi har fine møter. Vi har fin lovsang. Vi har fin forkynnelse. Ja, vi har det godt sammen. Vi kan ikke slå oss til ro med det. Vi kan ikke tenke at det vil ikke forstyrres i mitt liv, fordi det er sånn når det kommer barn inn i familien, så er det ikke sikkert du kan sove til klokka 11 på morgenen. Jeg vet ikke om noen
nybakte foreldre har oppdaget det. At før så kunne du sove så lenge du ville, men plutselig så kom det et barn i familien. Og du kunne ikke bare snu deg rundt og si at nei, men jeg tar det senere. Ta den bleia og den skrikingen, den får det bare være. Jeg tar det senere. Nei, når det kommer barn i familien, da må jeg faktisk trå til. For å hjelpe og fostre og utvikle dette barnet som har kommet. Og når det kommer nyfødte barn inn i kirken, så kan det være at du blir forstyrret litt grann. Og vi alle blir litt forstyrret, fordi at det er noen som trenger oss, når det ikke passer oss. Jesus sa at høsten er moden. I Johannes 4. Så han, høsten er moden, sa han. Det var denne kvinnen som satt der ved brønnen, og som han begynte å dele evangeliet med. Og når disiplene kom, så sa han, høsten er moden. Og det er slik at i denne byen rundt omkring oss, så er det mennesker som er søkende. Og det, i det naturlige, i det ytre, er ikke sikkert det ser slik ut. Men vi har en som også kjenner folks indre, som heter den hellige ånd. Har du sett når de leter etter folk med sånn varmesøkende kamera? Har du sett det? Han står midt inne i skog og alt mulig, så plutselig ser du noe rødt som går rundt der. Og da skjønner jeg der. Og sånn er den hellige ånd på innsiden av oss. Det er som et varmesøkende kamera. Og han ser, oi, der er en som lengter. Der er en som er moden. Der er en som er begynt å søke Gud, men jeg vet ikke at det er Gud han søker. Men han, det er jeg som driver og drar på, han kaller på han. Plutselig så kommer den personen på vår radar. Og det skal Herren hjelpe oss til å trene oss på. Observere, liksom på den her varmesøkende kamera, så heter den hellige ånd på innsiden, så ser han, oi, der er det noen. Kanskje de ikke var interessert for 3 år siden, men plutselig har noe endret seg. Og så er de søkende. Noen ganger så er det noen såkorn som du gir i dag, som begynner å gro. Det kan være din historie, som du forteller til noen, så begynner den historien å skape en lengsel. Det kan være ditt liv fordi du skinner. Så bare det at du skinner, så gjør det at det skaper nysgjerrighet og en lengsel i andre menneskers liv. Kanskje det er vi, Jesus sa at vi høster der vi ikke har sådd. Kanskje noen andre har sådd et vitnesbyrd, men det er noe, du er den som høster. Jeg har lyst til å lese Matteus 9, 35, for det handler om disse tingene her. Og når det kommer på skjermen, så jeg har lyst til at vi skal lese dette sammen. Vi leser det sammen. Jesus vandret nå omkring i alle byene og landsbyene. Han underviste i synagogene deres, forkynte evangeliet om riket og helbredet all sykdom og plage. Og da han så folkemengden, fikk han inderlig medfølelse med det. For de var forkomne og hjelpeløse, som sauer uten gjeter. Da sa han til disiplene sine, høsten er stor, men arbeiderne få. Be derfor høstens herre sende ut arbeiderne for å høste inn grøden hans. Skal vi lese også fra Matteus 10, 1 og vers 1 og vers 7 og 8. Han kalte til seg de 12 disiplene sine og ga dem makt til å drive ut urene ånder, helbrede all sykdom og plage. Og vers 7. Gå og forkynn, himmelriket er kommet nær. Helbred syke, vekk opp døde, gjør spedalske rene, og driv ut ånder og ånder. Gi som gave det dere fikk som gave. Det dere har fått for intet, skal dere gi for intet. Men her står det noe av dette som Jesus sa. Han sa ikke, faktisk så er Jesus litt radikal i oppdraget. Han sier ikke engang at vi skal be for syke, han sier helbred de syke.
Det er ganske annerledes. For vi kanskje har nøyd oss med at vi, ja, vi skal be for de syke. Så får vi jo håpe at noe skjer. Men Jesus sier, nei, gå ut, forkynn evangeliet om riket. Helbred de syke. Det er ganske radikalt. Det er oppdraget vi har fått. Og derfor så vil vi også fokusere på noe annet, det er helbredelse. Fordi at Jesus døde for vår synd og vår sykdom. Derfor så kan vi forvente helbredelse. Leve i helbredelse, be for de syke, til helbredelse og befrielse. Det er noe av det som Jesus har bedt oss om å gjøre. Og derfor så vil vi i tiden fremover, vi vil fokusere på å invitere mennesker til frelse. Og så vil vi be for de syke, fordi vi vil se mer helbredelse. Og så skal vi jobbe med vårt eget vitnesbyrd, det som Gud gjør i vårt eget liv. Fordi Jesus sa til disiplene, dere skal få kraft når den hellige ånden kommer over dere, og dere skal være mine vitner. Hva er et vitne? Et vitne er en som forteller om det en har sett og det en har hørt. Og derfor så kan vi fortelle om det vi har sett, og det vi har opplevd, og det vi har hørt i vårt eget liv. Og det kan ingen ta fra deg. Det Gud har gjort i ditt eget liv, det er veldig kraftfullt. Og ingen kan ta det fra deg. Det var det som skjedde med denne kvinnen ved brønnen som jeg nevnte i sted. Hun hadde et møte med Jesus, og så gikk hun inn i byen. Hva gjorde hun i byen? Hun fortalte at jeg har møtt en person som har fortalt meg om alt jeg har gjort. Jeg lurer på om ikke det er Messias. Og da fikk hele byen oppmerksomhet. For de kjente denne damen fra før, og de visste at hun hadde aldri vært så frimodig før. Og så kom hele byen ut til Jesus, og så forvandlet det den byen. Og det var noe fordi hun ble truffet, og byen ble truffet av det hun kunne fortelle. Og når vi var på Filippinene, ikke denne gangen, men sist gang, så ble vi inspirert til å jobbe med dette med å ta fram historien vår. Og fortelle historien vår. Altså hva Gud har gjort i livet ditt. Og Tanja, hvis du kommer fram, kan du si litt om det? Og det å hjelpe hverandre til å tenke, hva har Gud gjort i livet mitt? Noen ganger så holder vi det for oss selv, men det å fortelle, dette har Gud gjort. Ja, det var jo sånn at vi var jo der i mars på Filippinene, og så han pastoren da, så tok han oss med liksom, etter møtet, og så pekte han, se på denne svære skjermen her, og det stod det testimony. Da hadde de kjent at de skulle få folket til å fortelle eller skrive ned vitnesbyrden eller det de hadde opplevd med Gud. At det kom liksom, og så kunne alle lese om dette. Og med en gang gikk forbi denne tavlen, så tenkte jeg, yes! Det er det tid for å gjøre hjemme hos oss. Vi har 3 troskonferanser nå. Hva handler det om, tro? Ja, det handler jo om å innta noe, sant? At noe setter seg i bevegelse, at det er noe nytt. At det skjer noe i livet som du har lyst til å dele med noen. Så tenkte jeg, la oss få opp en sånn skjerm, så det har vi ordnet. Den står, når du så sikkert den når du kom inn her, så står det, hva er ditt vitnesbyrd? Og da ønsker vi at det skal være ferskvare, som Olav, vi snakket om det, sant? Ikke noe som du opplevde for 10 år siden, 5 er også for gammelt. Siste året er interessant. Og fremover. Og fremover, selvfølgelig. Så da kan du tenke med, hva er det Gud har gjort? Så må du faktisk sette deg ned og tenke, hva er det Gud har gjort? Og hvis du liksom tenker, det har ikke skjedd noen ting, da kan du jo aktivisere troen. Gud, jeg har noe. Dette trenger jeg. Og så får du et vitnesbyrd, så kan du skrive det på den tavlen. Det vil være tusjer der. Og så kan vi andre lese dette her. Det er det levende livet vårt. Og så, hva som skjer når vi deler vitnesbyrdet vårt?
Du vet, når jeg har et maleri hjemme, jeg har flere maleri, men jeg har et maleri når Maria salver Jesus sine føtter, og det har jeg oppe i stuen. Da ligger hun på kne og salver føttene til Jesus. Og hva var det som skjedde? Da hadde jo Jesus reist opp Lazarus, broren hennes, fra døde, sant? Og de feiret dette. Og hva var det som skjedde når hun salvet føttene? Det var jo et takknemlighetsoffer fra henne, sant? Som gikk ut. Hva som skjedde? Hele rommet ble fylt av duften, av hennes vitnesbyrd. Har du tenkt på det før? Vi ønsker at hele rommet skal bli fylt av våres vitnesbyrd. Det er en sånn duft av et vitnesbyrd når Gud har grepet inn og gjort noe, og du ønsker å gi takknemlighet tilbake. Tror du at Herren tenker og at han ønsker at du skal takke han når han gjør noe for deg? Det har vi i, når han helbredet de 10 spedalske, så var det bare én som kom tilbake, og Jesus etterspurte det. Hvor er takknemligheten fra de andre 9? Og det er noe som jeg kjenner at jeg ønsker for min egen del skal synke inn. Fordi jeg ønsker å være takknemlig til Gud for det han har gjort for meg, for det han gjør i denne kirken, og for det han gjør i oss, blant oss. At ikke minst har hverandre, og har menigheten, har lokale, alt vi har. Vi har fått pusset opp. Wow, flott ny skjerm! For et å være takknemlig for! Det kunne hende at vi bare måtte leie et hus, en eller annen plass, men vi har så mye å være takknemlig for. La takknemligheten gå opp, så det fyller huset og rommet. Det er jo dette å gi Gud ære når han gjør noe i våre liv. Og det vi ønsker er at den tavla der, den skal bare skinne av at vi gir Gud ære. Fordi at han faktisk gjør ting i livet mitt. Det kan være små ting, det kan være store ting. Ikke tenk at det der er så lite. Nei, det kan være at du ble helbredet fra forkjølelse. Skriv det opp. Forkjølelsen forsvant etter jeg ba til Gud. Ok, skriv det opp. Det kan være noe, et stort fjell som flytter seg, som du har bedt om. Skriv det opp. Fordi da gir vi Gud ære. Men en annen ting, det er at andre får del av ditt vitnesbyrd. Andre leser, og så tenker de, ja, men det Gud har gjort i den sitt liv, det kan han også gjøre i mitt liv. Og så blir det til tro og inspirasjon til at, ja, fordi Gud gjør ikke forskjell på folk. Så derfor skriv det opp, vær frimodig og skriv opp. Du behøver ikke skrive lange avhandlinger, sant? Vi vil ha mange bønnesvar der, hva Gud har gjort. Og så jeg tror at den tavlen kommer til å bli full av ditt og mitt vitnesbyrd. Og når vi skulle reise til Filippinene nå, sånn, vi er jo ikke unge lenger, og det er langt å reise til Filippinene. Hvem vet at det er langt? Det er mange her. Det er et døgns reise. Bjørg vet alt om det her. Og jeg sa til Herren før vi reiste, og Herre, la det bli en god reise. Og det ble en god reise. Vi reiste jo i 25 timer, var det vel, rundt omkring der. Og vi kom ned, og vi, altså, det var ikke vanskelig å snu. Det er tidsforskjell og alt. Så skulle vi hjem, så tenkte jeg, ber den bønnen igjen. Herre, vi trenger en god reise hjem. Se i nåde til meg og Olav for en god reise. Ja, så mange timer på fly. Og så den lengste flyturen, den var 11 timer, og det var smekkfullt. Og så var vi liksom litt enige om at vi ber Herre om at det er et ledig sete mellom oss, så vi får litt rom, så kan vi liksom hvile oss litt og sove litt. Men det var helt fullt. Vi satt knept sammen. Og så var det like før flyet skulle ta av, så kommer han ene, hva kaller vi de? Flyvert. Flyvert. Og så sier han, dere to,
Vi oppgraderer dere to til business class. Dere to. Og vi bare så på hverandre, for vi flyr ikke business class, vi flyr vanlig, vi er vanlige folk. Vi er ikke helt vanlige folk. Jo, jo. Ingen her er vanlige normal. Folk. Ingen her inne er vanlige folk. Så fikk du svar på det, lurt på om vi flytter business class, sant? Men det gjør vi ikke. Så da sa Herren oss til business class. Og liksom, helt fullt i flyet, og hvorfor oss? Jo, fordi en enkel bønn før vi sovnet om kvelden, Herre, la det bli en god reise hjem. Og det gjorde han. Så det sånn lite vitnesbyrd, som jeg har tenkt å fortelle på jobben, for eksempel. Altså, de ufreste trenger å høre sånt. Så det er små ting som bare, la oss be noen sånne bønner, dere. Sånne små bønner som Gud kan oppfylle. Så skriver jeg det på tavla. Sant, Ola? Yes, så det er opp til deg hvordan den tavla ser ut. Ikke opp til meg, det er opp til deg. Men la oss bare feire det som Jesus gjør. Det er det det handler om. Vi skal feire det Jesus gjør. Om det er mye, lite, stort. Vi feirer det uansett. Og så gleder vi oss over det Gud gjør i hverandres liv. Og så skal vi se at disse historiene, det vil hjelpe andre til å forvente mer av Gud. Så vi gleder oss i denne høsten, og jeg tror at vi skal se mer helbredelse, og disse vitnesbyrdene henger sammen med helbredelse. For kanskje det er din historie, noe Gud har gjort også i kroppen din, ting som har vært plager, så kan du skrive om det. Men så skal vi også ha dette å se at flere kommer til tro. Vi vil se flere komme til tro. Og så har vi disse tre tingene som vi kommer til å fokusere når vi snakker om tro for høsten. Så handler det om frelse, helbredelse og din historie og feire hva Gud har gjort i ditt liv. Og det skal vi gjøre. Så derfor så, de neste søndagene, da vil det være slik. Det er at i dag så kan du begynne å dele din historie. Når David Hogan kommer, så blir det fokus på hva Gud kan gjøre i ditt liv. Det gjelder både bønn for syke og andre ting. Og det vil vi ha et par søndager her. Og så storsøndag, 24.9. Da er det storsøndag. Det er en perfekt søndag å invitere noen med deg. Er det ikke det, Kirsten? For vi må ha noen spesielle søndager som vi sier, denne søndagen kan du invitere noen. Og da er det vi som mobiliseres, hver enkelt en. Og så begynner allerede nå å tenke, er det noen som jeg kan invitere? Er det noen jeg kan invitere med meg til Storsøndag 24.9? Fordi at vi skal begynne å få en kultur hvor vi inviterer folk med oss. Og vi kan begynne den søndagen. Du kan begynne med David Hogan. Du kan begynne neste søndag. Ikke tenk på hvilken søndag, men spesielt den søndagen der. Vi vil være tilrettelagt slik at de som er litt ukjent med kirke, eller noen du kjenner som du bare ønsker å invitere, så er det en nydelig anledning. Så blir det en stor søndag. Og så har du sett Jesus Revolution. Hvem har sett den? Alle dere andre har gått glipp av noe, men det var ikke så mange andre. Men det er en veldig kraftfull film. Og vi kommer til å sette den opp her også en søndag, sånn at vi kan invitere noen til den visningen. Jeg har gjort avtale om det, hvilken søndag vet jeg ikke, men da kan vi invitere folk med oss til å se film, for nå kan vi se film. Vi kunne ikke gjøre det før sommeren, men nå kan vi ha kino her og se film. Og da er det en nydelig måte å invitere noen, for da er det litt enklere å invitere til en sånn. Og så kan det bli noen gode samtaler når filmen er over. Så vi kommer til å jobbe enda mer, og legge til rette til å jobbe med at vi kan invitere folk inn. Jeg blir så inspirert av han Mats Ola Ishol, som er pastor i Moskva, i menigheten der. Han fortalte om denne unge damen som kom på møte. Hun likte ikke lovsangen, og aldri vært der. Hun likte ikke preken, og likte ikke folka engang. Men hun blir radikalt frelst.
Og det forteller meg at det er noe i rommet. Det er denne hellige ånd hvor de troende samles. Så står det der Jesus midt iblant oss. Hvor to eller tre er samlet i hans navn, er han midt iblant oss. Og derfor så er det denne frimodigheten på å invitere. Den skal vi bare øke. Så vi skal øke frimodigheten på å be for de syke. Vi skal øke frimodigheten til å invitere og gi vitnesbyrde videre. Og så skal vi ære Gud med det han gjør i vår liv. Er vi klar for det? Jeg tror du er mer enn klar for det. Og så kommer Herren til å utfordre oss. Du står der enda. Du har mer på lager. Ja, kom an. Med helbredelse, fordi at jeg og Olav har vært gift i veldig mange år. Var det 34 år, Olav? Ja. Ja, det var 34 år. Han holder regnskapet. Ja. Det er fint. Ja, og husker bryllupsdagen. Ja. Men det som jeg oppdaget når jeg giftet meg med Olav, var at han tok aldri imot sykdommer. Så, og vi ble jo, jeg ble smittet av norovirus, var helt nygift, og så sier det til han, du også får det! For alle hele sykehjemmet fikk det. Nei, jeg får det ikke, sånn. Og sånn har han holdt på alle disse årene som jeg har vært gift med han. Nå har jeg begynt å skjønne at ord har makt, da. Sant? Men de bet ikke på han. Mine ord bet ikke på han, for han hadde reist opp en mur og hadde en tro på noe annet. Så han tok ikke imot dette. Og det tenker jeg på nå når det gjelder helbredelse, at du kan strekke deg for ditt eget liv. Og jeg satt på bønnerommet mitt her, det er kanskje et halvt år siden, eller 4-5 måneder en stund siden, og da var det forskjellige ting som bare, jeg bare kjente at ting ville angripe kroppen min. Men fra mitt indre så kommer det opp. Herren er min lege. Og hva kom ut? Sykdomsbekjennelsen? Nei. Herren er min lege. Det var det som kom ut. Og da var det var bare noe den hellige ånd bare begynte. Inne med Herren er min lege. Det er det som er sannheten. Og derfor så må vi begynne å gå etter det, og så våke over ordene våre. For hvis du bekjenner hele tiden alle sykdommer, alt som er, og sånn, ja, du får det du sier. Men vi er Guds folk, ikke sant? Herren er vår lege. Og vi skal se en bevegelse hvor Gud griper inn i våre liv. Hvor vi kan skrive på den tavlen, Herren er min lege. Han grep inn der. Amen. Er dere med på det? Yes. Så hvis ikke du har kjøpt boken Fast fra negative ord, så har jeg fortsatt 13 eksemplar. Jeg har bestilt 17 til, fordi under konferansen med David Hogan så kommer jeg til å proklamere og annonsere den boken. For det er ingen bok som har grepet mitt hjerte så mye som den boken. Den har forvandlet hvordan jeg snakker. Og jeg har den liggende fremme hele tiden for å bli påminnet om at de negative ordene vil ikke ha i mitt liv. De tilhører ikke meg. Jeg ønsker at det skal komme takksigelse og gode ting fra mitt hjerte. Men fienden, han vil at jeg skal begynne å komme med kritikk og negative ting og alt mulig. Han ønsker at jeg skal tale ut alt dette her utover folk, over meg selv, og alt det ønsker han. Men Herren, han vet hvilken kraft det er i å bekjenne positive ting. Og ordet, og at han er min lege. Skal vi ta et standpunkt her for det? Reise oss opp imot denne negative forsøplingen som er i vårt kultur, i vårt samfunn. Du kan ta en bestemmelse for ditt liv. Og noen ganger så må du ta denne boken, og må du kjøpe den, og så må du faktisk gå gjennom 40 dager der du bare fyller det med ord som handler om hva er det som kommer ut her. Så får du et skifte i livet ditt. Og jeg våker over dette området i mitt liv hele tiden. Og Olav var etter meg også når vi leste en bok, så hadde ikke du en negativ faste da, Tanja? Og brøt fasten. Jeg brøt fasten innimellom. Sant? Altså, jeg måtte jo snakke til han også. Ja. Det var ikke bare jeg. Han er ikke helt helliggjort.
Men det er noe som trenger å settes i bevegelse, og du trenger å våkne opp for disse tingene, for jeg skal love deg at David Hogan kommer til å ryste og røre litt på innsiden av deg. Og jeg tror at du ønsker, du vil ha det som han har. Du ønsker det livet som han har. Sant? Det er jo derfor vi bringer inn disse predikantene og forkynnerne som har kommet lenger enn oss, fordi at vi skal strekke oss i vår tro til å gå lenger. Men da må du våke over hva du taler ut, for det henger sammen. Så det er fortsatt mulig å kjøpe boken i bokbutikken. Jeg skulle til å si at denne preken er sponset av bokbutikken, men jeg gjorde ikke det. Men skal vi reise oss, og så hvis vi får visjonen på skjermen igjen her, og så skal vi bare tale ut disse ordene sammen, hvis vi får den opp der. Så sier vi det. Kredokirken er et hjem hvor vi følger Jesus og gjør han synlig. Og vi skal vinne, tilhøre, utruste og sende. Skal vi si det også sammen? Vi skal vinne, tilhøre, utruste og sende. Dette er oppdraget vårt. Og i høst så skal vi se frelse, helbredelse. Og så skal vitnesbyrdene komme om hva Gud gjør i mitt liv, i andre sitt liv. Og så kommer de til å gi Gud ære, så skal vi feire han. Amen. Vi bare takker deg, Herre, for Kredokirken, Herre. Takk, Far, for du har satt oss i denne byen, Herre, i dette landet, Herre, med det oppdraget som du har gitt oss, Far. Takk, Herre, at med hvert oppdrag, Herre, så følger det nåde, Herre. Derfor finnes det nåde, Herre, til å fullføre dette oppdraget, Herre. Og din nåde, den kommer oss alltid til hjelp i den tid vi trenger det. Og derfor takker vi det, Herre, at denne høsten så skal være en tid av nåde, Herre. Stor nåde, Herre. Nåde og hjelp, Herre, sånn at vi ser mennesket bli frelst, helbredet, og at vitnesbyrdene om hva Gud gjør bare skal gi deg ære. Vi priser deg for det, Far. Og vi takker deg, Herre. Vi takker deg, Herre. Vi takker deg, Herre. Vi velsigner disse dagene som ligger foran oss, Herre. Velsigner høsten, Far, som ligger foran oss, Herre. Vi ber, Herre, for den helgen som kommer nå, Far. Vi ber, Herre, at du skal få åpenbare hvem du er, Herre. Din kjærlighet, din godhet, hva du har gjort, Herre, og hva du fortsatt gjør. Vi ber om det, Far, i Jesu navn. Amen.